Det vitsen kommer nå da. Det var en jenta som gikk til legen, så sier hun: «Hei, legen! Jeg har så jækla vondt i ei tå.» Har du hørt den før? Ok, da må vi prøve å improvisere litt grann her da. Ok, det var jenta som gikk til doktoren. Så sier jeg: «Hei, doktoren, jeg har så jækla vondt i ei tå.» «Ja, hva for ei tå da?» «Hytta!» Nei, den var litt grove. Den var litt grove, ja. Ok, jeg har en til. Det var ei jente som gikk til legen, så sier hun: «Legen, har så jækla vondt i ei tå.» «Ja, hvilke for ei tå da?» «Koteletter!» Den var litt under beltestedet, kanskje. Den var litt for galen. Ja, jeg skjønner det, ja. Ok, siste da. Det var en jente som gikk til legen, sier: «Legen, har så jækla vondt i ei tå.» «Ja, hva er ei tå da?» Nei, ikke den. Høyfjellshytta. Nei, jeg følte ikke den satte seg godt, sier jeg. Nei, det er for sent. I wanna die. Ja, blir så. Jeg ble sulten. Slapp av. Alle skal få. It's not unusual to be loved by anyone. Den drar damer, altså. Nei, sånn er det. Ja. Jeg hørte at Valen sa han skulle ha show her. Så sier jeg: «Herregud, Valen, du, gi meg, kom an! Jeg skal gå inn og toppe hele driten», sier jeg. «You gotta give the woman sorority less. Yes.» Jeg vet ikke hva det kan bety, men hun egnet i Thailand samtidig. Det funker så sånn i det. Hun sa: «Hæ? Jeg slapp av i toppen hele driten.» «Nei, det ikke går 5 minutter ennå. Gå fint til det her.» Nei. Så, jeg var jo gift da. Men det røyker jo. Kan du fatte av å gi meg da? Det er stykker. Ikke sant? For det, men du. Det som jeg tenker på, du som er gift da, det er viktig å holde fyr i peisen. Og det å ha seg til etter du er gift, bør kona få vite om da. Du tok den. Ja, da gjør du ikke hva du kan gjøre av henne, mann. Jævlig kjøp, vet du. Du koker. Pust opp. Nei, han drog mye damer, jeg. Men jeg husker godt, jeg var og jobbet en del år på sjøen. Og de. Og det kom en del rykter om de som jobber på sjøen. Det er litt kjent at hvis du er, for du lever jo rimelig lenge ute tett med andre menn i mange måneder. Og før du vet ordet, så kommer du hjem, så er du plutselig blitt litt sånn. Hva heter det når du plutselig får tre? Hva heter det du får, det der? Når du får litt sånn. Hvem kan vi? Jo! Hvem kan vi? Hæ? Ja, mener du sånn, sånn feminin eller sånn? Nei, når du får hva heter det? Parkinson, ja. Parkinson. Så kommer jeg hjem og jeg er livredd, vet du. Ikke sant, for jeg tror jeg får Parkinson og de. Så jeg går til legen, sier legen, jeg sliter litt grann. Ja, jeg ser det, sier han.
Så sier jeg, ja, men hva gjør vi? Så sier jeg, nei, du har nok et problem med alkoholen. Åh, sier jeg. Og jeg tenker, faen, jeg har fire kasser i bilen nå, vet du, ikke sant? Jeg tenker, hva gjør jeg nå? Så sier jeg, nei, nei, bare begynn å tappe for å stille ned, men husk på også at du må begynne å følge med på drikkingen din. Ja, greit, det sier jeg. Så nå da, nå sitter jeg kun foran speilet og drikker. Nei, slapp bare, ikke gå fem minutter igjen, og slapp bare, nei, det er sånn, det er det. Nei. Jeg føler liksom det der å ha seg med kroner, det blir akkurat det samme som Sverige. Ja, altså, det ligger jo rett der. Men gidder du å dra? Aldri! Ja, ja.